Så er det velsignet godt at vi skal få lov å samles kveld etter kveld og dag på tid på søndagen og få dele det viktigste av alt, Guds ord. Og så er det, må jeg også få si det, det er voldsomt kjekt at vi kan være i sammen, store og små. Det er jo sånn det skal være. Mange ganger så har vi lett for å samles hver for oss, og det kan være fint det også. Men det er så viktig at vi er i sammen. Jeg hørte en fortelling en gang, det var Carl Fredrik Wisløff som fortalte den. Det var en gutt, jeg tror det var Wisløff som fortalte den. Det var en gutt som hette Per, og han var nok en fin og snill og grei gutt, for han gjorde som regel alltid det som mor sa han skulle gjøre. Men en dag så syntes han det ble litt mye mas på mor. Og så ble han litt for arga, og så satte han seg ned, og så kom han på noe lurt, syntes han. Så skrev han en lapp, og så var ferdig med den lappen, så tok han den med når han gikk ned til frokost, og etter frokosten så la han den igjen på siden av tallerken, og så gikk han på skolen. Og så tok mor opp lappen, og så leste hun hva det stod. Vaska opp, står der. 50 kroner. Handla, 50 kroner. Henta ved, 50 kroner. Røy opp senga, 50 kroner. Mor skylder Per 200 kroner. Og så var han spent når han kom hjem igjen. Hvordan skal dette gå? Og tror du ikke det lå en 200-lapp på siden av tallerken når de skulle ha middag? Og han syntes han hadde gjort det kjempegodt. Så tok han 200-lappen, men så lå det en liten lapp unna den. Og der tok han den opp, og så leste han. Lage mat til Per, 0 kroner. Kjøpe klær til Per, 0 kroner. Vaske, rydde, 0 kroner. Hjelpe med leksene, 0 kroner. Per skylder mor ingenting. Da var det ikke så stort lenger med den der 200-lappen. Så da for han til mor, og så ga han en god klem. Og så ble det som en fin fortelling, synes jeg. For det sier noe om Jesus sitt hjerteforhold til oss. Vi skylder han egentlig så uendelig mye. Vi har sviktet han, vi har syndet imot han. Så vi hadde et langt brev som vi kunne hatt som et gjeldsbrev. Men så har Jesus betalt det selv. Han betalte for meg, og så får jeg gå fri. Det synes jeg er fantastisk. Kjære Jesus, jeg har lyst til å takke og prise deg for at det er sånn. Det sier du i ditt ord, at det som er skyldet deg, det er betalt. Så får jeg gå fri. Kjære Jesus, så nå ber jeg at du kunne velsigne stunden for oss videre. At vi kunne få en nådestund med dine føtter. Da er vi avhengig av din Hellige Ånd. Hellige Ånd og himmelue, kom og tenn min, og våre hjerter an, som er Jesus klart for skue, som vår Gud og frelsermann. Amen. Teksten for denne søndagen, den finner vi i Johannesevangeliet, kapittel 12. Og det er vers 20-33 som er satt opp som preketekst. Og vi skal lese der i Jesu navn. Johannes evangeliet kapittel 12 og vers 20-33 i Jesu navn. Blant dem som pleide å dra opp for å tilbe under høytiden, var det noen grekere. Disse kom da til Philip, som var fra Betsaida i Galilea, og ba ham og sa: Herre, vi vil gjerne se Jesus. Philip kommer og sier til Andreas:
Andreas og Philip går og sier det til Jesus. Men Jesus svarer dem og sier, «Timen er kommet, da menneskesønnen skal bli herliggjort. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det mye frukt. Den som elsker sitt liv skal miste det, men den som hater sitt liv i denne verden skal bevare det til evig liv. Den som vil tjene meg, han må følge meg. Der jeg er, der skal også min tjener være. Om noen tjener meg, ham skal Faderen ære. Nå er min sjel forferdet, og hva skal jeg si? Far, frels meg fra denne time. Men nei, derfor er jo jeg jo kommet til denne time. Far, herliggjør ditt navn. Da kom det en røst ifra himmelen. Jeg har herliggjort det, og jeg skal igjen herliggjøre det. Folkemengden som sto der og hørte det, sa da at det hadde tornet. Andre sa, en engel talte til ham. Jesus svarte og sa, ikke for min skyld kom denne røsten, men for deres skyld. Nå holdes dom over denne verden. Nå skal denne verdens fyrste kastes ut. Når jeg blir opphøyet fra jorden, skal jeg dra alle til meg. Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle dø. Amen. Ja, i dag er det fastelavnssøndag, det vet dere sikkert, og fastetida, den er vi nå på vei inn i. Og det har tradisjonelt vært en tid der vi som hører Jesus til på en spesiell måte får lov å stanse for påskens evangelium, det som skal skje i påsken. Jesus sin lidelsesgang fra, ikke fra, men til Golgata og til korset. Det er skrevet mange fastebøker. Der er det et stykke for hver dag i fasten, og følger Jesus på denne lidelsesveien. Fant en bok bak her i går, som Johannes Kleppe har skrevet, så den gleder jeg meg til å lese nå denne fastetida. Jeg synes det er godt å bli rolig for det som skjedde, for det er jo sånn en mektig historie. Jesus sin lidelseshistorie. En annen av de mest kjente fastebøkene heter Guds lam, skrevet av Andreas Fibiger. Den har jeg lest mange ganger og kan anbefale å finne fram fra bokhyller. Det er en hendelse fra Jesus sin lidelseshistorie som stopper meg mest hver gang jeg leser det. Det er når Judas kommer sammen med fariseerne og soldatene og skal pågripe Jesus. Og da er det Jesus sier til disse som står der og skal ta ham. Er det meg dere søker? Så la disse gå, sier han. Og så peker han på disiplene sine. Er det meg dere søker, så la disse gå. Midt i dramatikken, så hadde altså Jesus omsorg for sine disipler. Og det er sammenfattet på mange måter hele evangeliet sitt innhold. Ta meg, la disse gå. Du gikk for meg en blodig sti, og jeg som skyldig var, slapp fri. Jesus, han gikk i synderes sted, i stedet for deg og meg. Og det er jo det som er hovedinnholdet i teksten vår i dag. Jesus skal gå til korset for å sone for dine og mine synder. Jesus, han forberedte disiplene sine mange ganger om at han skulle lide og dø. Lukas 9, 22 for eksempel, så står der, menneskesønnen skal lide mye og bli forkastet
av de eldste og ypperste prestene og de skriftlærde. Han skal bli slått i hel, og på den tredje dag skal han oppstå. Og i 9:44 så står det sånn: «Gjøm disse ord i deres ører. Menneskesønnen skal bli overgitt i menneskers hender.» Og 17:25: «Men først må han lide meget og bli forkastet av denne slekt.» Og vi kunne tatt med mange flere plasser også. Jesus, han sa det på gang etter gang til disiplene: «Jeg skal li og dø.» Men de forstod det ikke. Det gikk ikke opp for dem. Ikke før etter oppstandelsen, og kanskje det fulle når den hellige ånd var kommet på pinsedag. Og når vi da leser hva disiplene forkynner, så ser vi da var evangeliet gått opp for dem i deres hjerte. Peter holdt en stor tale i apostelgjerningene 2, er den gjengitt. Og i vers 24 så sier han sånn om Jesus: «Ham reiste Gud opp i det han løste dødens veer, for det var umulig for døden å holde ham fast.» Og i vers 36: «Så skal da hele Israels folk vite forvisst at Gud har gjort ham både til Herre og til Messias, denne Jesus som dere korsfestet.» Da hadde de Peter fått se det. Det stemte det Jesus hadde sagt. Han gikk for meg en blodig sti, for at jeg som skyldig var skulle gå fri. Så møter vi to slags tilbedere her i Johannes evangeliet kapittel 12. Rett før det vi leste nå som tekst, så leser vi om Jesus og rei inn i Jerusalem. Da var det palmesøndag, og da var det jo massevis av folk som strømmet til, og de hyllet og ropte hosianna, velsigna være han som kommer i Herrens navn. Det var nok noen av de også var sanne tilbedere, men mye tyder på at de fleste de forstod ikke hvem Jesus var. Det var store messiasforventninger i Israel. Mange hadde hørt av de tegn og under som Jesus hadde gjort. Og nå trodde de at Messias var kommet. Han som skulle befri dem fra romerne. Det var det de var mest opptatt av. Få landet sitt tilbake, få en ny konge. Men når Jesus ikke innfridde de forventningene, så vendte de seg bort ifra Jesus. Så fikk de ført han til korset, og fikk han korsfeste. Jesus, han kjente hjertene til de som hyllet han. Han visste det var bare en ytre hyllest. Og like etterpå så grein han over Jerusalem. Da står det i Lukas 19, at han så ut over byen, og så sier han står der at han gråt, Lukas 19:41. Da han kom nær og så byen, gråt han over den og sa: «Visste også du, om en først på denne din dag, hva som tjener til din fred? Men nå er det skjult for dine øyne.» De hadde kanskje en ytre tilbedelse, men de hadde ikke fått sett hvem han var. De hadde ikke brukt for Jesus som sin frelser, for synder deres. Og så måtte Jesus grine over dem. «Og om du bare visste hva du trengte, om du bare ville ta imot meg.» Han kom til sitt eget, men hans egne tok ikke imot han. Det er sånn i vår tid også. Det er mange som lager seg en Gud i sitt eget bilde. Ikke Bibelen sitt bilde. Søk en kjærlige Gud. En som kan gjøre tegn og under. En som kan tilfredsstille deres egen religiøsitet. Men de søker ikke Jesus på korset, som soner for synd.
Andre, de dyrker Jesus med gjerningene sine. Tror det skal holde på dommens dag. Det har vi snakket litt om tidligere i vega. De kan ha det i orden på læremessige planer, men de har kristendommen i hodet og ikke i hjertet. Jesus er ikke blitt deres frelser. Det var plass til så mye, men det var ikke plass til Jesus. En annen fortelling jeg hørte fra Wisløff, det var en lærer som ba elevene sine om å tegne når Jesus vekte opp Lazarus ifra graven. Og elevene de sette i gang og tegnte mange fine tegninger. Men etter en stund så var det en elev som rettet opp hånden. Og så sa han mot lærerinnen måtte komme ned. Og så var han så fortvilet. Nå har jeg tegnet alt i sammen, sa han. Men det er ikke plass til Jesus. Jeg har tegnet Lazarus, jeg har tegnet grav og folk og rundt. Men nå er hele arket fullt. Og så er det ikke plass til Jesus. Sånn er det med mange i livet. De har plass til så mange ting, gjerne fine religiøse ting, men de har ikke plass til Jesus. Men har du sett Jesus som lider på korset, som soner for de skyld? Det er det som er så viktig. Og det var det jo det noen av de som vi leste om i teksten vår. For de kom virkelig for å få et møte med Jesus. Det var noen grekere. De kom til Philip. Han var usikker på hva han skulle gjøre, og samrådde seg med Andreas. Og så går de til Jesus. Tenk det. De gikk til Jesus. Alle de som tok imot ham, de ga han rett til å bli Guds barn. Troen den kom av å høre ordet om korset. En fantastisk fin setning. Vi vil gjerne se Jesus. Det står ikke hvordan det gikk med disse grekerne, men jeg tror de fikk et frelsende møte med Jesus. Han vil at alle skal bli frelst. Og derfor er det ikke noe Jesus heller vil, enn at en synder skal komme for å ville se han og ta imot han. Og så synes jeg det er så sjelden vi hører akkurat dette i vår tid. At det er noen som kommer i nød for sin sjel, og som vil se Jesus. Det er stor nød for oss, det der er så få som vil bli frelst. Og derfor, nå har vi bedt mange ganger i denne møteveken, og vi må fortsette å be for våre kjære, for naboer, at de må bli frelst. For det står om en evighet. Og skal de bli frelst, så er det bare en vei. De må søke Jesus. Så fortsetter teksten med at Jesus forkynner at han skal dø og stå opp igjen. Hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det mye frukt. På samme måten så kveitekornet blir lagt i jorda og dør. Og så spirer det opp ifra det kornet. Og så blir det nye korn og nytt liv. Så måtte Jesus dø for dine og mine synder. Det er det fasten og påsken skal minnes om. Jesus han seiret når han døde på korset. Det så ut som et nederlag, men det var den største seier. Han som ikke visste av synd, har Gud gjort til synd for oss, for at vi i han skal bli rettferdige for Gud. Det tunge oppdraget som Jesus fikk når han ble sendt til jord av far, det var å bære straffen for dine synder, for mine synder. Alle synder som du vet om, alle synder som du har tenkt, alle synder du ikke vet om, og det er nok de fleste, du, de var med på korset. Alt var med. Alt som var deg imot, ble utslettet med blod.
Det ble naglet til korset ved han. Tenk om det kunne bli stort for deg og for meg i denne fastetiden i påsken. Så sier Jesus videre at det ved denne frelsesgjerningen så blir Gud herliggjort. Det er kanskje litt merkelig. Vers 28, «Far, herliggjør ditt navn!» Da kommer det en røst fra himmelen. «Jeg har herliggjort det, og jeg skal igjen herliggjøre det.» Jesus i ypperste prestelige bønn, så ber han selv om å bli herliggjort nettopp med det som skjer på Golgata. Guds rike er så forskjellig fra vårt. Vi er vant med at det er den som er best, han seirer. I Guds rike så ble seieren vunnet med at Jesus måtte dø denne grusomme død. En av lesetekstene for denne søndagen er fra Jesaja 53. Jeg har lyst til å ta med litt grann der ifra og. Det forkynner så utrolig sterkt hva Jesus har gjort for deg og for meg. Vers 3 og 4 der i Jesaja 53. Foraktet var han, forlatt av mennesker, en smertenes mann, vel kjent med sykdom. Han var som en som folk skjuler sitt åsyn for. Foraktet, bejaktet han for intet. Sannelig våre sykdommer har han tatt på seg, våre piner har han båret. Men vi akta ham for plaget, slått av Gud og gjort elendig. Sterkt å lese sånne ord. Når jeg kan få se litt hva som bor på innsiden hos meg, av synd og elendighet, så synes jeg det hadde passet bedre at Jesus forakta meg og gjorde meg elendig. Den hadde skjult sitt åsyn for meg. Det hadde det virkelig vært grunn til. Men så står det altså her i denne teksten, og det erfaringen sier det også, det med mennesker som ser ned på Jesus og forakter han, han som var ren og fullkommen og ble gjort til synd. Han kom til jord for å frelse, men det var ikke plass for han i herberget. I en stall ble han lagt. I sitt offentlige virke så gikk han omkring og gjorde vel, men han ble hånet, han ble spottet, og til slutt så ble han dreven i døden. Han ble så misforstått. Det står der også her i Jesaja. Hvem tenkte i hans tid at når han ble utryddet av de levendes land, så var det for mitt folks misgjerningsskyld plagen traff ham. Hvem tenkte det? Det var noen som tenkte det, og fikk høre det, og fikk det åpenbart. Han ble såret for våre overtredelser. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Du verden for en byttehandel. For en nåde. Det var altså de og min synd som førte Jesus til gjennom denne lidelsen. Synd medfører straff. Den som synder skal dø, sier Gud. Synd opptenner Guds vrede. Gud kunne ikke se mellom fingrene på synd og si det ikke så farlig. Nei, synder måtte straffes. Og så er det så velsignet godt. Tenk. Gud selv, den høye opphøyde, den hellige, den rene, var villige til å komme ned til jord, til å påta seg mi og di synd, og ta straffer for deg og meg, for at du og jeg skulle gå fri, for at det på vår regning skulle skrevet betalt, ikke at vi må kave og streve for å betale, for det er allerede betalt. Å, hvor rik jeg er som har Jesus, og hvor ren jeg er
som har Jesus. Hver en syndeflekk, blodet vasker vekk. Å, hvor rein jeg er. Derfor innebærer også Jesus stedfortredende lidelse og død, at synderegningen den er betalt. Du som er skyldig og fri, med hans sår har du fått legedom. Vi har vært innom mange brorsomsalmer på denne møtevegen, og vi skal ta med til slutt et par vers av ei påskesalme som brorson har skrevet. En fantastisk flott salme det også. Står på nummer 679 i sangboka. Og vi skal lese vers 3 og vers 4. Og der begynner det med spørsmål. Og det må du legge merke til. Har du mange synder? Jeg vet hva du ville svart. Ja, sier vi. Det ville jeg også svart. Men har du fått sitte? Er det en nød for deg? Har du mange synder, da må du høre, Jesus deg forkynner, gjelden er betalt. Her er ingen vrede, nåden den er rede, og utsletter alt, står der. Jesu død, og at han brøt, gjennom dødens vold og vrede. Det er for deg, står der. Det var for deg det skjedde. Derfor alle vegne kan du deg til ene med et trøst imot. Hør, Jesus for deg døde, for din skyld og brøde, og igjen oppsto. Grip kun til, han gjerne vil. Noen lurer det. Er det virkelig sånn at Jesus vil ha meg, sånn som jeg er? Ja, han gjerne vil være din med hva han eier, med sin død og seier. Fantastisk. Grekerne, de kom og ville så gjerne se Jesus. Kanskje du også her som har den lengta i hjertet. Du er ikke frelst. Du har ikke fått se hvem Jesus er, og hva han har gjort, og at det var for deg. Da er jeg så glad. Innbydelsen, den står ennå i Guds ord. Du skal få lov å komme, for alt er ferdig. Gjelda er betalt. Takk og pris og lov, kjære Jesus. For det var også for en synder som meg. Takk for jeg skal få lov å tro det. Så det er ikke alltid følelsene gripes, så det er ikke alltid forstanden forstår det. Men takk for at hvordan det føles og hvordan det går, barn skal jeg enda få være. Takk for denne fine flokken som var på bedehuset nå i formiddag. Jeg har lyst til å be for store og små, at de må få ha sett deg og tatt imot deg. Og er det noen, kjære Jesus, som ikke er frelst, må du med din ånd dra sløret bort, så synderen får se at det som er ved sønnen gjort, gjør sjelen hvit som sne. Amen.